God morgen, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til en ny vlogg, og velkommen til en... Jeg har glemt introen min, Anna. Hei, det var gitt hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og kom til en helt ny vlogg. Sånn er det. I dag er det gullsnutten-dagen, og gullsnutten-slash-playday. Er det hva man kan kalle det? Ja. Det er en sånn blanding av playday-vlogg i dag og gullsnutten-vlogg. Og jeg gleder meg veldig, veldig mye. Det blir en veldig morsom og kul dag, og skal møte masse... Hyggelige mennesker, og kanskje møte noen av dere som ser denne videoen her også. Flott dag, dritfint vær. La oss komme i gang. Som du ser, har vi nå kommet frem til, ja, hva skal vi kalle det da? Splay Day, Warm Up, Gullsnutten ting? Warm Up, ja. Warm Up. Det er en sånn Splay Day-type, da. Jeg trodde vi kallte spårspill, men... Det er spårspill, men de her er... Men de er for unge, de. Ja. Så vi drikker cola, vi har fått sånn rett vann for å enda med en gnid inn at vi er... Jeg har fått gula, ja, ikke sant? Ja. Voksen er sånn. Ja. Ikke mentalt. Nei, ikke mentalt, det trenger vi ikke å si. Det trenger vi ikke å nevne. Og så nå skal vi være her ganske mange timer før vi stikker videre til NRK. Ok, vi har fått goodiebagger. Vi går på rommet. Ta med den egen. Ja. Herregud. Her har vi da fått splayface. Skal vi se, jeg håper det. Jeg har fått sterilana. Jeg har fått tannbørste, har du? Volume and texture styling spray. Og så har jeg fått... Sminke. Og så har jeg fått det fine one. Det kjennes ikke riktig ut. Nei. Jeg må sitte i speilet. Skål. Ja! Du kan ta den her, du. Nei, den er ikke min. Nei. Er den ikke? Nei. Fy faen, det her er jo helt sjukt. Hva er det du gjør da? Jeg vet ikke, jeg prøver øyedropper. Eller jeg vet ikke hva det er for da. Nei, jeg traff ikke. Jeg kan ikke se. Youtubers in action. Ja. Jeg elsker outfitet ditt. Så kult. Vi hamster. Hei, Stina. Hei. Hva er det? Ja, jeg er dårlig. This is what we waited for. Guys, my name is Nicole. My name is Comedy Shorts Gamer. Today we're gonna sing a song. How are you? Hei, sånn gjengen. Oi! Nei, det er her kameraet. Hei! Der gikk bare Herman rett forbi meg. Hei alle Henning sine seere. Vi er nå på... Ja, så der, ja, der. Afterparty er nå... Eller afterparty, jeg mener warm-upen er nå over, så nå skal vi... Til en buss, for vi skal ta noen russbuss bort til Store Studio på NRK, så skal vi ha meetup! Okay.
Skal jeg følge til deg? Kom an! Sindre Ole Martin! Hvor? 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 Det er oss! Men det har ikke dere YouTube-kanal! Jeg er stor fan! Men skal dere vlogge på Goodiebag? Det er... Ja! Vi starter opp vlogg på Goodiebag! Vi skal bli konkurrenten dine! Kanalen dem stinger nedenfor, de begynner med YouTube! Yo! Jeg håper du legger på fet soundeffekt der! Ja! Fortsatt i denne posisjonen, og ja, det er et smøke fint inn her. Også vi snakker Nettbank for Play. Come on, for it's not something. Come on. Come on. Jeg vet ikke hva jeg har på kombo til mye å si. Først og fremst, takk i Nettbank for Play. Wow! P.A.T. Hvem fanns var en serie? Det er så mange, altså de andre nominerte, jeg kan spørre hva det er helt flinke. Og herregud. Og Kittebu har fyllt lenge, helt siden 2013. Og Kittebu er P.A.T. Ja! Ah, fett, man! Nordlund! Hei, god jul! Hei! Ha det! Ha det! Du skal samme vei, men... Ha det! Ha det! Bare gå! Ha det! Nå kommer vi frem til Aftepartiet. Du først? Vi er nå inne på kunstner. Det er kjempeforsk her, vi har tatt på kunstner. Jeg er sammen med Jenny. Kom an, hei da. Jenny, hei Jenny. Hei Thomas. Fann det gode her, mann. Du vant ikke noen priser over deg. Nå må jeg komme med noen bra fun facts, Mikael. Har du noe interessant å fortelle, for eksempel, om... Jury? Nei, kom i juryen og ta noe annet. Det eneste, alle filmene fra i kveld YouTube. Handler bare om YouTube og gullsnutten. Vi må ha noe interessant å snakke om. Du vet at jenta har hår på tissen? Nei. Hæ? Sær? Ja. Bæsjer dere også? Nei, men jenta har hår på tissen, og det som er at når du tar hånden din opp på hårene på tissen, så sender altså hårsekken et signal til hjernen din om at nå blir det noe på deg. Altså, det skjer noe. Noen tar på tissen, og det blir litt sånn. Er det derfor du tar deg veldig mye skritt til? Men det er dere, ikke? Ja, da, ja. Det er gutter. Nei, jeg har nok sett det. Bare... Ja, ja, så derfor man altså, ikke skal barbere, eller man skal jo barbere seg hvis man vil barbere seg, men altså sånn, det er veldig mange som tenker at hår er vekk. Se mig nu, du är en av de.
Nå har folk ankommet. Ina her. Leo her. Han her. Alle her. Hallo. Hallo. Hei. Jeg kider litt hotellrommet du har. Ja. Så, og hvorfor er det sånn at du har chicken nugget? Your chicken nugget. Yes, chicken nugget. Ja, så! Bra se, folkens! Tusen hjertelig takk for at du så på dagens video. Jeg håper jeg likte det. Og vi skal like! Jeg vil dra i bråket fra trykken. Bra se! Så for at du så på! Og ha det bra. Like! High five!